Hva smaker det på den? Kan det bestå, eller kan du ta den ut før du ser? Until the candy is gone. Ich liebe mit ihr and walk towards the river and guides are waiting for you. Så ikke I dette øyket. Selskap 2 0
2036. We are standing on the roof of Solsiden Kulturhus. Det er en element som de brukte i Afrika for mange herrer år siden. Det vannet, det kommer jo fra Balcı. Balcı, det ble jo deppet opp under siste is. Ha det deppet, var det stemt opp. Vi må få en treile tempo. Herre, det er alma, kan vi leve og bo? Herre, det er alma, skal vi slå vår større?